I dagens arbeidsliv det mange arbeidstakere som står i jobb lenge, også utover pensjonsalder. Lovgivningen har en rekke regler som gjelder eldre arbeidstakere. Som arbeidsgiver bør du være kjent med de særskilte rettigheter som denne gruppen arbeidstakere har. Blant annet sykepengerettighetene til eldre arbeidstakere noe annerledes enn rettighetene til arbeidstakere for øvrig. Allerede fra 67 år vil en arbeidstaker ha begrenset rett til sykepenger. Også arbeidsmiljøloven har en rekke bestemmelser som retter seg mot eldre arbeidstakere, og som gir denne gruppen et særskilt vern. Likevel det slik at lovens stillingsvern svekkes når arbeidstaker fyller 72 år. Når det gjelder arbeidstakeres rett til ferie, det også her særskilte rettigheter. Arbeidstaker over 60 år har nemlig lovhjemlet rett til en ekstra uke med ferie. Vi har laget et nettkurs der vi gjennomgår reglene om eldre arbeidstakeres stillingsvern etter arbeidsmiljøloven og retten til sykepenger etter folketrygdloven. Vi ser også på eldre arbeidstakeres særskilte rettigheter etter ferieloven.